Heisan, jeg heter Madeleine Camilla Råland. Og jeg heter Jon Erlend Matre, og vi har begge to akkurat fått fagbrevet som kokk. Madeleine Camilla og Jon Erlend jobber som kokker for Mathallen i Tromsø. I dag er vi med for å finne ut mer om yrket og hva som skal til for å bli en kokk. Nå er vi på tur opp til Mathallen, vår arbeidsplass, hvor vi skal vise dere litt om hva vi gjør der oppe. Denne uken er det mye på programmet. I tillegg til den daglige driften gjøres det klart til festival. Akkurat nå denne uka så er det Buktafestivalen i Tromsø. Der Mathallen er ansvarlig for all maten. Så da skal vi servere til sammen 12 000 måltider der. Når jeg kommer på jobb, da har jeg noen oppgaver. Hvis jeg har produksjonsvakt, så har jeg en liste over ting jeg må gjøre på en dag. Noen dager kan jeg stå og produsere en hel dag, gjøre klart til kveldsmenyen. Andre dager kan jeg stå og kjøre lunsj. Og andre dager kan jeg ha kveldsservice. Mm. Så du rekker aldri bli lei av noe før du får prøve noe nytt. Det er ganske variert arbeidsdager. Det er alltid forskjellige gjester, forskjellige retter de skal ha. Det er mye forskjellig. Ja, og det er ikke noe kunst å lage mat en dag. Det er mye annet som går bak. Mm. Og folk tror ikke jeg tenker over hvor mye vasking det egentlig er når du holder på med mat. Det er en hverdag det for oss. Madeleine, Camilla og Jon Erlend forbereder dagens treretters. Til forrett så skal jeg lage en pannestekt sei. Til hovedrett så blir det rein. Og så har jeg selvfølgelig en dessert. Der har jeg lagd en blod- og sjokoladeis. Den skal røres med litt glasert banankake, bringebærgelé, karamellsaus og gode ting. Nå driver jeg å skrelle litt rosenkål. Så skal jeg kutte dem i to, så skal jeg ta og smørporsjere dem litt, så de blir deilig og masse smør inni. Det blir nice. Jeg valgte å bli kokk fordi at jeg syntes det er ganske kult å lage mat. Jeg valgte å bli kokk fordi jeg aldri kunne tenke meg å bli noe annet. Det er alltid drømt om det. Jeg sto veldig mye på kjøkkenet da jeg var yngre, men det var ikke før jeg gikk i 9. klasse jeg bestemte meg at dette er noe jeg har lyst til å gjøre. Vi tok utdanninger samtidig i lag. Først gikk vi VG1 som restaurant- og matfag, før vi gikk over til å gå VG2, som da ble kokk og servitør. Og etter det så tok vi læretida her på Mathallen. Den var 2 år, og nå er jeg ferdig. 4 år utdanning med fagbrev. Man trenger ikke å ha et talent egentlig for å begynne i det yrket. Mm. Her er det mulighet for alle å komme. Det viktigste er at du liker å jobbe. Man begynner jo alle helt nederst å jobbe seg opp. I kokkeyrket er nesten den beste måten å utvikle seg på er å jobbe på forskjellige plasser og med forskjellige folk. Du lærer nye ting overalt. Når du kommer videre til utdanning, så er det jo, du kan ta mesterbrev som kokk. Eller så kan du gå videre og ta servitørfagbrevet også. Du kan også ta en lederkurs og forskjellig sånn, som kan være nyttig i yrket. Det finnes jo også diverse kurs du kan ta. Du kan gjerne innenfor dessert-siden. Der er det veldig mange flinke dessertkokker. Være på sjokoladekurs, og du kan være på dessertkurs. Og, ja. Det finnes jo også selvfølgelig fiskekurs og diverse sånt da. Men det aller viktigste er jo egentlig å få erfaringer. Det er sånn du bygger deg opp i kokkeyrket. Det er litt utfordrende det her yrket, fordi at arbeidstiden er litt knotet av til hvis du vil ha et sosialt liv utenom. Vi jobber mye sent. Det blir jo ofte lange dager, og det er jo morsomt å jobbe sånn her, synes jeg. Og det å se fornøyde gjester. Ja, ikke minst. Vi har konkurrert en del av en jordnærlig lag. Første konkurransen vår var når vi gikk VG2. Det var da 10. cup. Og vi... Vant! I tillegg til 10. cup så har vi vært med på Nordic Cup, som er NM for lærlinger. Der vant vi også. Og etter det så ble vi sendt videre til Nordisk Mesterskap, og der tok vi bronse. Det er mye jobbing, det er mye terping, men det er verdt det til slutt. Vi vil bare oppfordre alle sammen til å søke kokkeyrket. Yeah!